Jeg er spent på om noen ringer nå. Jeg fikk snakket med Richard rett før han gikk ut på pause. Jeg håper at det ikke for hardt skada. Vi får se hvordan dette går. Men Arons utfordrer, mine damer og herrer, her er Så får vi gang det her, ikke sant? Og så tenker vi! Russo! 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 Russo!
Jeg må ha 5 minutter. 5 minutter.